I dag er det 8. mars, den store kvinnedagen. Kanskje en av de aller viktigste dagene vi har i året, hvor det settes fokus på kvinners rettigheter og deres velferd, verden over. På Wikipedia står det: «Den internasjonale kvinnedagen feires hvert år 8. mars. En nasjonal kvinnedag ble først arrangert i USA i 1909, mens en internasjonal dag ble vedtatt året etter Sosialistinternasjonales konferanse i København. Dagen ble etablert for å hedre bevegelsen for kvinners rettigheter og å bygge opp støtte for allmenn stemmerett for kvinner. Min kjære sa til meg: «Dere kvinner har jo hver dag, hele året.» Han sa det med et glimt i øyet og et søtt og sarkastisk smil, og jeg vet at han mente det som en spøk, men det stakk ganske dypt. Han tror han skjønte fort at det ikke falt i så veldig god jord hos meg. Ja, vi har hver dag hele året. Hver dag hele året hvor kvinner blir mishandlet og slått. Hvor kvinner lider under kjønnsdiskriminering og forskjellsbehandling hver dag. Hver dag hele året hvor vi har mer ansvar på våre skuldre, jobber hardere hjemme og tjener mindre på arbeid. Sånn er det kanskje ikke i Norge, men sånn er det for gjennomsnittet av kvinner hver dag. Da synes jeg det helt på sin plass at jeg har satt av en eneste enkel dag i året hvor vi har lov til å kjempe for våre rettigheter. Hvor vi har lov til å bevege oss utenfor hjemmet, rope høyt og tørre å stå for det vi mener rett og det vi mener vi fortjener. Vi har ikke hver dag hele året, men ganske mange menn har hver dag hele året. En god kollega av meg sa så klokt at dette skal ikke være en sånn sinnedag. Nei, det skal ikke være det. Men det skal være en markert og viktig dag. Jeg går ikke i toget fordi jeg er sint. Jeg bærer ikke banner jeg har laget med krav om rettigheter for min del. Jeg deltar ikke aktivt under hele kvinnefestivalen fordi jeg synes at jeg blir diskriminert og behandlet urettferdig. For det blir jeg ikke. Jeg har uendelig med rettigheter og bor i et land hvor vi er langt på vei mot likestilling. Vi er ikke helt i mål, men vi er på riktig vei. Jeg bidrar til å markere kvinnedagen 8. mars for alle de andre kvinner i verden som ikke har de samme rettighetene som meg. Bare fordi jeg har ytringsfrihet og min velferd blir godt tatt vare på, så skal jeg lukke øynene og tie for alle de som ikke har det sånn. Jeg skal bruke den ytringsfriheten jeg har, og jeg skal tale med den stemmen og den tryggheten det innebærer. Jeg går i 8. mars-toget og roper med min sterkeste røst for alle de kvinner i andre deler av verden som ikke får gå på skole, som aldri får seg en utdannelse, som ikke får lov til å jobbe, ikke får tjene penger og aldri får ta egne valg. Jeg går i 8. mars-toget og krever forandring for alle de kvinnene som var eneste dag underkastet en mann, som blir mishandlet og misbrukt, som blir slått, voldtatt og lemlestet. Jeg går i 8. mars-toget og kjemper for rettighetene til alle de kvinner rundt om i hele verden som ikke får lov til å tale sin egen sak, som blir torturert til å tie, og som blir bundet til stillhet. Jeg går ikke i 8. mars-toget fordi jeg trenger å bli sett og hørt. Jeg gjør det fordi kvinner trenger å bli sett og hørt. Ifølge Verdens helseorganisasjon utsettes 60 000 sørafrikanske kvinner og barn for vold i hjemmet hver eneste måned. Sør-Afrika er det landet i verden med flest rapporterte tilfeller av vold i hjemmet. Hver tredje kvinne i verden blir utsatt for seksuelle overgrep eller andre former for vold i løpet av livet. Overgrepene skjer i alle kulturer og sosiale lag, mot så vel små jenter som voksne kvinner. Hver kvinnes historie er forskjellig, enten den er fra Latinamerika, Afrika, Midtøsten, Asia, Østeuropa eller et sted i Norge. Men hver historie og konsekvensene er de samme. Alle som rammes av vold bærer på den samme drømmen om å kunne våkne hver morgen til en hverdag fri for vold. Kofi Annan sa: «Vold mot kvinner er kanskje det største bruddet på menneskerettighetene. Så lenge vold fortsetter, kan vi ikke hevde at vi har gjort fremskritt når det gjelder likestilling, utvikling eller fred.» Kvinner, uavhengig av hvor de lever, hvor gamle de er eller hvilken status de har, er utsatt for vold. Globalt sett har hver tredje kvinne vært utsatt for mishandling, seksuelle overgrep eller andre former for vold i løpet av sin levetid. Vold mot kvinner er faktisk så omfattende at ifølge en studie på Verdensbanken utgjør en global helsetrussel på lik linje med HIV, AIDS og kreft.
Noen norske kvinner bruker 8. mars for å kjempe for likestilling og mot diskriminering i Norge. De vil ha de samme stillingene som menn, de samme rettighetene på arbeidsplassen og lik lønn. De om det. Jeg velger å flytte fokuset mot de kvinner som virkelig lider under diskriminering og mangel på likestilling. Jeg ønsker å rette fokus på de kvinner som ikke vet hva lik lønn er, og vet ikke hva like rettigheter vil si engang. På de kvinner som ikke bryr seg om penger, velstand eller materialistiske likheter. Nei, i dag går jeg tog med engasjement, styrke og pågangsmot. For alle de kvinner som våkner hver eneste bidig i morgen i sitt eget hjem. Og det eneste de drømmer om er en dag uten vold, en dag uten overgrep, en dag uten mishandling, en eneste enkel dag uten smerte. Denne dagen er fri. Man skal ikke tåle så inderlig vel den urett som ikke rammer en selv.